kan du den andre fjellregelen? Gå aldri alene. Æsj, det tullet. Unnskyld at jeg blander meg inn, men de reglene er nok lagd av erfarne fjellfolk, og de har noe å si til alle som skal til fjells. Vi skal helt opp på Snaufjell for første gang. Har de noen gode råd å gi oss? Ja, de rådene jeg kan gi, det må bli de samme som står på plakaten der. Respekt for fjellet. En bør helst være i form når en skal til fjells. Og grunnlaget blir lagt på søndagsturer og kveldsturer utover vinteren. Øk lengden på turene etter hvert som formen begynner å komme. Og gå med sekk. Det gjelder å vende seg til sekken, slik at en føler seg trygg og er stø med vekt på ryggen, også når en skal utfor. Snakk med kjentfolk før du skal ut i nytt terreng. En flink kartleser får et godt bilde av terrenget og kan utvilsomt legge en fornuftig rute, men det skader ikke å ta med kjentfolks råd. Ikke minst gjelder dette opplysninger om eventuelle rasfarlige steder. Ha fjellutstyret i orden, og ta det alltid med. Vindbukse. Ekstra genser. Og strømper. Et par votter ekstra. Skjerf, solbriller, skismøring og skrape, solid kniv med syl og skrutrekker, reservebinding og reserveskitupp med skruer, remmer og messingtråd, lommelykt, fyrstykker og stearinlys, enkeltmannspakke og sårplaster, og nødproviant.